blir litt mer sånn tradisjonell type enn hun, for eksempel. Kanskje. Ja, du ser jo mer høyere ut enn meg I dag, da, hvis man skal bruke de... Ja, alltid. Forsøkt å se ut som en høyere. Det å gjøre det lønnsomt å være grønn, og å slippe kreativitet og teknologi løs. For sosialisme fungerer egentlig bare I himmelen, der det ikke trenger den, og I helvete der de allerede har prøvd den. Jeg mener at frihet at elevene selv skal få lov til å velge skole. Personlig frihet, sosialt ansvar, offrer vi aldri en tomme, ikke en millimeter for rasisme og fremmedfrykt. Ikke en eneste millimeter. Nei.